endelig! Nå tror jeg de drar. Det var på tide. Ja, og nå vet alle hva de skal gjøre. Mm. Er det noen spørsmål? Ja, Barasnes. Vær så god. Flybillettene. Når får vi dem? Når? Når det hele er overstått. Altså, jeg kan ikke utstå tanken på at billettene skal komme på avveie. Så alle sammen får billettene etter at operasjonen er utført nede på Tjuvholmen. Ja. Når de har rappet julepresangene, skal de møtes på Tjuvholmen. De virker da veldig mistenksomme. Ja, men det spiller ingen rolle. Når de omsider finner ut at vi har lurt dem, så er jo vi for lengst på Bahamas med pengene. Nå er jeg klar, Bane. Alle har dratt sin vei. Kom igjen, fatter'n. Ja, nå skal vi hjem til mutter'n. Ja, hva gjør vi med Hallandsen og kompania? Bare rolig. Jeg har en plan. Å, helt maks, Egon. En genial plan. Det vi trenger er papir, blyant og 2 5-årsøringer. Ja, det fikser jeg. Noe mer? Ja, først og fremst. Så trenger vi en nisselue. Nå må du fortere. Jeg har fått en drar om en halvtime. Han regner med at du skal være med, vet du. Ja, for uten meg så går det galt. Hvor er du skal være? Til Kina. Kina? Ja, du skjønner, fatteren. Han skal kjøpe fyrverkeri til nyttårsaften. Og da trenger han meg som konsulent. Kom igjen, så stikker vi, karer. Nisselua. Sikker på at dere fikser dette? Ja da. Alt er timet og rettlagt. Jeg er så stolt av deg, Kjell. Ok. La oss sette i gang. Kjell? Valborg? Hvor er det dere har vært hen? Vi har vært kidnappet av rektor Hallandsen. Hvorfor driver du og ljuger for meg på den måten? Åh, Kjell, kom da! Jeg ljuger ikke, Valborg. Men jeg er nødt til å stikke nå. Vi kaller opp alle enheter. Vi kaller opp alle enheter. Operasjon Den omvendte julenisse starter nå. Over og ut. Pølsepapir? Jeg har kuttet ua. Det er jo ikke så gammelt. Det er for bare en uke siden så var det jo en pølse oppi der. Ja, jeg ser det. Så lurer jeg, Kjell. Hva er det? Jeg skal skrive en melding her. Jeg bare ikke bli sånne røde flekker på jakka. Nei, da slapp av, Kjell. Da størkna inn. Når dere leser dette, er vi på vei til Amerika. Vi drar fra Tjuvholmen i kveld. Undertegnet Gustav Vigelands fiender. Gustav Vigelands fiender? Hvem er det, da? Det er Vorste, Kjell. Stå stille. Ja. Ja, jeg har ikke noe imot han der Vigeland, jeg. Nå skjønner du ikke dette, Kjell. Hvis vi hadde sagt at vi hadde gjort det, ja, så hadde jo ikke politiet reagert. Derfor de tror jo ikke på oss allikevel. Sånn. Da skulle det være ferdig. Nisselå. Benny, sett på sinnehåndtagen. Å, helt maks. Sånn. Nå ser den ikke så sinna ut lenger. Thank you.
Det er nødt for å være den skuta der. Det er dem som skal kjøpe alle julegavene som julefondet er ute og stæler. Skal det mer, ja? Ja, det er jo hevesvis av mottakere overalt. Og det er jo klin nye ting, alt sammen. Se! Nei, røsk meg, Barton. Du hadde jo rett, jo, Egon. Selvfølgelig har jeg rett. Se der! Dere har jo til og med rektor Hallandsen. Men så sett i gang, da! Marka! Hello, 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 hello. Ja, hva gjør vi nå, da? Jeg trenger de to femmarskjøringene. Fort! Bra. Jeg ringer politiet straks tilbake. Hallo, det er kriminalbetjent Hermansen som snakker. God jul. Det er det verst! Vi kommer med det samme. På med fillende hånd. Her gjelder å handle raskt. Nasjonens ære står på spill. Hva er det som har skjedd, sjef? Hærverk. Noen har plassert en nisselue på Sinnataggen i Frognerpark. Nå har jeg herren flettet meg ikke sett på maken. Det der er den fjerde lastebilen. Det bare må fanges, altså. Ellers vet jeg ikke hva jeg gjør. Hvordan gikk det? De slukte agnet rått. Snart har vi dem her. Alt er under kontroll. Og pengene er i kofferten. Han går etter timeplanen også. Ja, ja, ja. Kanskje best låse kofferten inn i bilen til vi skal stikke. Det ordner jeg. Dette er en forbrytelse mot et nasjonalt klenodium. Meget alvorlig sak. Dette må vi til bunns i, Holm. Se her, sjef. Hva er det for noe? Det er et pølsepapir, sjef. Så meget alvorlig. Folk kaster fra seg papir overalt. De burde vært straffet. Gå nå foran med et godt eksempel og kast papiret der i dunken. Ja, men sjef, ikke noe, men gjør som jeg sier. Nå er den lastebilen tømt også. Blir av dem. De skulle vært her nå. Jeg lurer på hvem som står bak dette, Holm. Det er Gustav Vigelands fiender. Ja, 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 såpass har jeg også forstått. Men hvor har de gjort av seg? De har reist til Amerika. Ja, det stod i hvert fall det på pølsepapiret. Ja, hva er dette slags pølsesnakk, Holm? Det er sant, sjef. De skulle ta en båt fra Tjuvholmen. Ja, hvem de? Gustav Vigelands fiender. Ja, hvor har de alt dette fra, da? De sto på pølsepapiret som de rett og ba med om å kalt... Kom igjen, Holm. Vi har ikke sekunder, mister. Kanskje vi ikke har rukket å legge fra kajen nå. Kom. Ja, da er kofferten trygt bevart i varebilen til vi skal stikke av. Jeg må virkelig si at det var litt av et slit, dette her. Jo, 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 men tenk på belønningen. Om ikke lenge så skal vi ligge og slappe av under hvert vårt lille palmetre alle sammen. Jeg leder meg som et barn på julaften. Ja, men først må vi jo få jobben unnagjort, eller hva? Ja, ja, selvfølgelig. Hvis politiet ikke kommer nå snart, så blir vi nødt til å finne på noe. Hva da? Ja, et eller annet med bilen deres. Jeg visste det. Jeg visste det. De måtte da forsvingende se at det var forbudt å kjøre inn her, Holm. Men det har gått bra før, sjef. Vi blir nødt til å finne på noen mobilen deres. Kom igjen, Karel. Nei! Men du lovte at politiet skulle komme og rydde opp i alt dette, Regan. Ja, men det gjør hun jo ikke. Altså, Kjell, vil du at Hallandsen og rektor skal slippe unna med alle julepresangene til disse unga? Nei, det må jo stoppes. Nemlig, så kom igjen. Kom!
Kom igjen! Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal fikse denne tenningen. Hamas i denne rustolken der. Det er flybilletter i suppe. Hvis det er flybilletter, så skal de vel fly, da. Det er jo bare to flybilletter her. Ja, men skal ikke de andre være med til Bahamas, da? Det virker ikke sånn, nei. Men se her. Det må jo være minst flere millioner. Og det er hele noe. Drit i kofferten, Leon! Nei, jeg skal ha den henne! Og hvem har vi her, da? Nei, men er det ikke Egon Olsen? Stakkars Egon! Hva pokker gjør vi nå? Hvis politiet ikke kommer nå, så dør vi her! Og hva betyr så dette, Holm? Det betyr at vi er på villspor, sjef. De kanskje, men ikke jeg. Hva har de der? Det er et kart, sjef. Å, er det ikke kjent i egen by, Holm? Jo, men jeg er fra Strømmen. Og det kartet de orienterer dem etter er fra Drammen. Holm, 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 hva skal jeg gjøre med dem? Ja, den veien. Ja, nå er det slutt en gang for alt. Snart sitter vi på fly til Bahamas, mens du blir sendt til Hebridene i denne kofferten her. Hebridene? Hvor på kloden er det, da? Ikke spør meg. Jeg synes det minner om noe helt annet, jeg. Den veien. Nei, den veien. Den veien. Jeg har en plan. Du? Nei, kutt ut og tull, Kjell. Det er Egon som har planer, ikke du. Tror eller ei, jeg har fått det hjemme, jeg også. Men hvorfor er det bare dere som skal til Bahamas, da? Hva mener han med det? At det bare er bestilt. To billetter. Hva skal dette bety, da? At alle dere andre ikke får være med. Hvor er billettene våre, da? Dere får dem på flyplassen, har jeg jo sagt. Men hvorfor kan de ikke få dem nå med en eneste gang, da? Ikke hør på hva denne kriminelle guttevalpen sier. Han prøver bare å hale ut tiden i håp om at politiet skal komme. Får jeg meg ikke unna i tide, så sitter vi i saksen, alle mann. Ja, bare et lite øyeblikk nå, så kan den hese som bor. Ja, så. Vi må høre. Ja, jeg beklager at vi ikke trodde på dere fra begynnelsen av, men som bekjent så må politiet gå systematisk til verks.
Men til gjengjeld så kan dere vente dere en klekkelig takk for innsatsen. Dere har vært en stor hjelp. Og det er noe jeg gjerne vil be dem om. Ja, si gjerne, gutt. Hva dreier det seg om? Ja, så klart, selvfølgelig. Ja, skal være med en fornøyelse. Det er blant annet den slags man har politi til. Ha det, Egon. Ja, jeg skal feire jul hos Kjell og familien hans, fordi fatteren har jo dratt til Kina sammen med Harry, så... God jul, Egon. Ja, god jul. Ja, god jul tilbake. Egon! Ja? Det blir sikkert stor juletrefest på barnehjemmet. Hvis du har lyst, så kunne du jo feire jula hjemme hos vårs. Mener du virkelig det, altså? Selvfølgelig. Ja, hva venter dere på? Nå må du komme, gutten min. Nå skal vi spise. Gledelig jul av dere. Skål. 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 Skål, Abba. Skål. Ja. Da får jeg bare si vær så god, ja, da. Så håper jeg det smaker. Solen er sprøv. Var det? Ja. Det var det. Men det er sånn banker på sjelveste julaften. Nissefar kan du ikke være, for han sitter jo her. Nei, men er det Valborg? Kriminalbetjent Hermansen har fortalt meg alt sammen. Også det med Lucia. Ja, det også. Og det med Julius. Ikke si mer. Ikke nå. Du kyssa meg. Og Kjell, vi skal alltid være sammen. Altid. I morgen også. Og i neste uke. Altid, alltid skal vi være kjærester. Kom igjen, og Kjell, hvis ikke så åpner vi presshanger uten deg. Og det er sant. Den er fra meg til deg. Det er et par sokker. Jeg har strikket dem selv. Dette har jeg alltid ønsket meg. Og denne er fra Ingrid til Benny. Tusen takk. Men jeg har ikke rukket å kjøpe noe til deg ennå. Det gjør ikke noe. Men nå må jeg gå. God jul, Kjell. God jul, Valborg. Kom nå, Kjell, så går vi nå og åpner presshanger. Jeg har en jeg skal åpne opp her først. Ja, den er forresten til deg, fra Ingrid. Fra Ingrid? Nei, røsk meg i fletta. Spra Ingrid, gitt. Skulle ha hatt en presang du og Egon? Jeg har allerede fått det. Hva da? To gode kamerater. Nei, så ble det hvit jul i år også. Hva herlig med snø, dere. Jeg vet ikke det. Hvis vi kommer nok til å pepper oss med snøballer. Det greier de ikke. Har du en plan? Ja. Og da er det ikke noe farlig. Nei, ja. Det vi trenger er... buksestrikk, en skurkost og to tegnestifter av beste kvalitet. Og helmaks, Egon. Ikke falle! Åh, snø!